Hei hei, Bjarte Myhrvold her. Hjelp meg og hjelpe klubben min. Jeg vil bare si at jeg lige skal kikke forbi til kampen mot Lenvi Tiburon på torsdag, fordi Skjern og Målaksjø.dk har lavet en lille happening hvor du kan teste hvor god en håndballspiller du er. Du kan finne ut av hvor hårdt du kaster og hvor presist kastet er. Alle kan delta, og alle som deltar vil få en diplom som beviser hvor god en håndballspiller du er. Alle er velkomne, unge som gamle. Du kan lese mer om det her. Like og del, sammen er vi sterke.